Det er alltid hyggelig å komme til Trondheim, men det er ekstra hyggelig å være her i dag, fordi at i dag ser vi på nytt hvordan Rita og Trondheim går foran når det gjelder å nå viktige politiske mål. I 2005 så sa vi at vi skulle nå målet om full barnehagedekning. Trondheim var den første storbyen som nådde det målet, fordi man satset kraftig på det og sikret full barnehagedekning. Nå har vi satt oss et nytt mål, og det er å sikre full sykehjemsdekning. Det vil si heldøgns omsorgstilbud til de som trenger det innen 2015. I Trondheim så når de det allerede nå. Og da går Trondheim foran også når det gjelder sykehjem. Og i dag så har jeg mottatt tall som viser at ingen eldre i Trondheim som bor hjem og som trenger langtidsplass på sykehjem, venter lenger enn 6 uker. Og ingen hjemmeboende eldre som trenger korttidsplass eller rehabilitering har ventet over 2 uker. Samtidig så har vi per i går historiske lave tall på utskrivningsklare pasienter fra St. Olav med 9 personer, hvorav 4 har kjent utreisedato. Det er jeg veldig glad for. Det er historisk lave tall. Og det som har ført oss dit er at vi i løpet av de her 8 årene har bygd 256 nye sykehjemsplasser og opprettet mer enn 400 årsverk nedfor helse- og velferdssiden. Så jeg er imponert over Rita Ottervik, jeg er imponert over Trondheim, og det er godt å se at også på dette området så går man foran her. Trondheim gjør en imponerende jobb. De var den første storbyen som nådde målet om full barnehagedekning, og nå går de foran og når målet om full sykehjemsdekning. Det betyr jo ikke at alle skal være på sykehjem, men det betyr at de som trenger det skal få sykehjemsplass. Vi vet at veldig mange eldre ønsker å være hjemme, så derfor handler det også om å bygge ut hjemmesykepleie, hjemmebaserte tjenester. Mm. Er det fornøyd med at de nå lover at det skal ta maks 6 uker før du får innvilget plass til du kommer på sykehjemmet? Altså det viktigste er jo at alle som har akutt behov skal få det med en gang, og da må det enten være sykehjemsplass eller sykehusbehandling for de som har akutte behov. Men det avgjørende er at for de mer planlagte så skal det altså ikke gå mer enn 6 uker, og det viktige er at man får et system som gjør at det blir forutsigbarhet, at de eldre vet hva de kan forholde seg til.